Ok, da starter vi. Da har jeg skrudd på videoen. Og vi starter på side 160 om kovarians. Jeg vil oppsummere litt om kovarians. Og i neste time så begynner vi sannsynligvis på del 2 i kompendiet, som nå ligger ute på Himoldex. Kan dere gå og laste ned gratis. Så vi slår opp på side 160 kovarians, og vil oppsummere det litt. Og få oversikten, jeg vil starte med hvordan vi bygger opp teorien, og vi vil at dere skal forstå forskjellen på en definisjon og en setning. Og jeg vil også at dere skal forstå tolkninga av kovarians og korrelasjonskoeffisient, slik at vi forstår hva det betyr, også for eksempel i en logistisk sammenheng og en økonomisk sammenheng. Og jeg starter da med definisjonen av kovarians, som er fra for to stokastiske variabler. X og Y. Og det her er definisjonen av kovarians. Som sagt, det er ikke en setning dette her, det er en definisjon, så det behøver ikke noe bevis. Og det er kovarians mellom stokastiske variabler X og Y. Og det sier noe om samvariasjon mellom dem, for vi kan tolke det her som, det her er forventninger av X-avviket, multiplisert med Y-avviket. Og da kan vi spørre avvik fra hva? Jo, avviker fra den tilhørende forventningsverdien. Så hvis vi kaller den her X avvik, så kan vi kalle den her Y avvik. Så korrelasjonen mellom to stokastiske variabler, X og Y, det er bare forventninger av produktet mellom X-avviket og Y-avviket. Altså hvor stor avvik de hver enkel verdien har utifra forventningsverdien til den tilhørende stokastiske variabelen. Altså en definisjon. Og det betyr intet bevis. Vi bør nevne i den sammenhengen at det er en motivasjon til at vi har definisjonen som den er, men det er ikke noe bevis. Så har jeg lyst at vi skal skrive opp en setning, og jeg tror jeg skal prøve å skvise den under her i. For å spare litt plass og sammenligne. Så her derimot vil jeg skrive en setning som sier det at kovariansen til X og Y, det kan skrives som forventninger til produktet minus forventninger av hver enkelt av dem. Det her derimot, som står på side 162, det her står på side 162, det her er en setning. Og en setning her, det trengs et bevis. Det skal ikke vi gjøre her, for det er litt arbeidskrevende, og det er litt teknisk, det er mye summer og indekser og gjenbruk av definisjoner fra tidligere, og det skal vi ikke gjøre. Men vi skal kjenne til setninga, og vi skal kunne bruke henne. Og da vil jeg spørre dere et spørsmål, kovarians. Er det en forventningsverdi, eller er det ikke en forventningsverdi, kovarians? Kovarians, er det en forventningsverdi, eller er det ikke en forventningsverdi? Det er en forventningsverdi. Og grunnen til at det er en forventningsverdi, det er helt riktig som ble sagt,
den her. Kovarians intet annet enn, og vi ser at vi kan lese det her fra venstre til høyre på helt vanlig måte, og bare oversette bokstav for bokstav faktisk. Nemlig, kovariansen mellom to stokastiske variabler, det forventningen av x-avviket multiplisert med y-avviket. Og det her en setning som skal bevises i bunn og grunn, og vi kan se i læreboka, men det litt teknisk, så jeg hopper over det her. Men det vi skal forstå, det at det her en definisjon som ikke kan bevises. Det her en læresetning, eller et såkalt teorem, som må bevises, som vi dog hopper over. Slik at hvis vi har forventninger av produktet, og vi har forventninger av hver enkelt av de stokastiske variablene, da vi i stand til å regne ut den tilhørende kovariansen. Vi skal vise et eksempel på det ganske snart. Hvis vi kaller den her for en generell setning, for da spør jeg spørsmålet, den her setningen, har den noen forutsetninger, eller har den ikke noen forutsetninger for at den her skal gjelde denne læresetningen? Det noen forutsetninger her? Ja eller nei? Nei, blir det sagt. Hvorfor det ikke noen forutsetninger her? Den generell, ja, og det står ikke noe spesielt om det her i kompendiet. Hvis vi ser på kompendiet, så det 162 da, som sagt. Så kan vi bare slå opp der. Og hvis vi slår opp der, så står det, la x og y være stokastiske variabler. Kovariansen da, og så står det her nå. Og det står ingenting her om at hvis så og så gjelder, eller hvis så og så er oppfylt, så gjelder. Det står ikke noe om det der. Derfor så kan vi ha en sånn alltid snakkeboble på den der, fordi at denne setningen står det ingenting at hvis så og så er oppfylt, så gjelder denne. Står bare at dersom vi snakker om stokastiske variabler, for det må vi selvfølgelig forutsette, at vi har rette konteksten. Hvis vi snakker om stokastiske variabler og ikke observasjoner og ikke mengder, for det en annen business, men dog analog business, så gjelder. Så det dere kan gjøre, dere kan føye på en sånn alltid-sak på side 162, for den læresetningen gjelder alltid. Nå skal jeg skrive ned en annen læresetning som spesialtilfelle av den der. For den her gjelder alltid. Men nå vil jeg se på det spesialtilfelle når x og y uavhengig. Dersom x og y uavhengig. Er dere som husker definisjonen av uavhengighet mellom stokastiske variabler? Vi kan ta og slå opp for dere. Eller vi kan bruke en setning her. Her var en setning for side 155, så dere kan få slippe å slå opp, men jeg bare gjør det for dere. Dersom x er uavhengig, det vil si, og da bare skriver vi opp hva det betyr, at y av x gange y er lik e av den ene gange forventningen av den andre stokastiske variabel, så gjelder. Altså dersom hvis og bare hvis dette er oppfylt, så gjelder. Og la oss se litt på det da. Hvis disse to karene der er lik, hva kan vi si om den differansen der da? Hvis den og den er lik, den er null, ja.
Det är helt rätt. Dersom och bara dersom vi har två stokastiska variabler x och y som är oavhängiga. Och det att de är oavhängiga, det vet vi betyder detta här. Det såg vi från setningen från som vi lärde tidigare. Så gäller. Du ser att det följer omedelbart. För visst de är lik så klart det är noll. Med andra ord på norsk. Alltså den setningen här, detta betyder Det här betyder att dersom de är oavhängiga så implicerar det att kovariansen är lik noll. Vi ska uppsummera detta här lite senare en timmen här. För det här är lite vanskligt att förstå, man ska försöka ge en analogi som gör att det här kan vara lite enklare att förstå. Låt oss se si att alltså Usain Bolt är den raskaste i världen. Han springer 100 meter på 9, eller annat. Så Usain Bolt, han är världsmästare. Så visst du är världsmästare och har alltså världens raskaste tid på 100 meter. Då implicerar det också att du självklart är den raskaste i Norge. Då är du Norges mäster. Så visst Usain Bolt hade varit i norrman så hade han automatiskt också varit Norges mäster och den raskaste mannen i Norge. Alltså det att vara världsmäster är ett starkare krav än det att vara Norges mäster. Men andra vägen behöver det inte vara. Alltså fördi om du är Norges mäster Och Norges raskaste man så betyder det inte att du är världens raskaste man. Men omvänt betyder det att visst du är världens raskaste man så är du självklart också Norges raskaste man. Så att oavhängighet är ett starkare krav än kovarians. För att det att vara världsmäster är ett starkare krav än det att vara Norges mäster. Så vi är eniga att den vägen går bra. Men andra vägen behöver inte alltid ha slått det. Det kan vara det, men det behöver det inte vara. Så gjorde vi en ny definition. För vad var problemet med den där definitionen här nu, kovariansen? Vad var problemet med den? Jag också huska vad problemet med den där va. Det är helt riktigt. Jag vet inte om alla hörte det så gentar det. Vi vet inte om det där talet är stort eller lite så vi måste sammanligna med något. Det där är lite hullet sak bara ett tal. Och vad är det stort eller lite sammanligna med? Jo, då vi måste sammanligna med något som är naturligt. Och i detta tillfälle så är det naturligt och sammanligna det här med de tillhörande individuella standardavvika. Därför och motiverat utifrån det, det är inte en definition, men det är en motivation på varför vi då definierar korrelationskoefficient. Som vi kallar rho mellan x och y och rho är en grekisk bokstav igen. Och den då tar vi bara kovariansen och delar på något som är naturligt att sammanligna med. Då tar vi alltså kovarians till x och y och delar på variansen till x och kvadratroten till variansen till y. Och det här står på sida 164.
Og da fant vi ut at ok, fordi at den der ikke sier oss noe fornuftig, litt tullete sagt, i hvert fall ikke på en direkte måte, så tar det å definere oss en normalisert versjon av den kovariansen som kalles korrelasjonskoeffisient. Og den korrelasjonskoeffisienten, den har en del egenskaper. Den har en del egenskaper, blant annet er normalisert. Og normalisert, det er et ord som vi skal bruke i vår sammenheng, som sier det at den har egentlig begrenset verdimengde. Han kan ikke ha hvilken verdier som helst. Og de verdiene som ro kan ha i dette tilfellet, det ligger mellom minus 1 og 1. Og det sier oss noe mye mer. For hvis korrelasjonen er 0, skal vi se litt på spesialtilfellet her. Og jeg vil skrive det her. Denne er enkel å tolke, har jeg lyst til å skrive. Og det kan dere gjerne skrive på side 164. Denne er enkel å tolke, og denne er vanskelig å tolke. Vanskelig og denne er vanskelig å tolke. Og dette her, det er helt analogt med det vi gjorde i kapittel 1 for observasjoner. For da hadde vi RXY, og vi hadde SXY. Så hvis vi skriver det her, JFR kapittel 1, der vi hadde SXY, og vi hadde RXY. Det her er alt for observasjoner. Og hvilken av dem er det som tilsvarer hvilken? Hvilken av disse her var normalisert? R eller S i kapittel 1? R, ja. Og hvilken verdimengde hadde R, X, Y? Minus 1 til 1, ja. Stemmer. Og den der da, hvilken verdimengde hadde R, X, Y? Jo, vi vet det. Alle mulige tall. Det er ingen begrensning der. Eller rent teknisk sett, alle mulige reelle tall. Så det er ingen begrensning. Det kan være minus 10 milliarder, kan den der være. Hva som helst. Og et annet problem med den her, er hvilken benevning kan den her ha? Hvilken benevning kan den her ha? Kan være hva som helst. Det har altså den benevningen som x-en og y-en har. Men hvilken benevning har den R-en der da? Den har ikke benevning, så uansett om vi snakker om dollar, eller kroner, eller euro, eller pund, så er R-en den samme hele tiden, men S-en er forskjellig. Og her da, hvilken benevning har den da? Ubenevnt, det er riktig. Mens den her da har denne benevning. Kovariansen har den benevning? Ja, den har den benevning. Så den her tilsvarer SXY. Den her tilsvarer, jeg vet ikke hvor jeg kan få det her, RXY. Det er liksom analogien. Tilsvarende. Så det her er størrelsen vår i forbindelse med stokastiske variabler, store x og store y, og det her en tilhørende størrelsen i forbindelse med observasjoner, som var kapittel 1.
akkurat det samme når roen er lik null, så er den ukorrelert. Når roen er lik minus 1, så er det en negativ korrelasjon. Når roen er lik 1, så er det en positiv korrelasjon. Altså veldig sterk her da. Perfekt, vil jeg faktisk si. Faktisk her så vil jeg skrive over perfekt. Så hvis alle slår opp på side 165, så kan jeg gjerne skrive perfekt her. Skriver, her er, det er ikke noe at det er sterk, men det er perfekt her. Så sterk hvis det er 98-99 og er helt der oppi, men når det er en blank, så er det faktisk perfekt positiv korrelasjon. Og samme her, her er det perfekt negativ korrelasjon. Så vil jeg gå på side 166 og se på kommentarene som vi hadde. Kommentarer. Det første kommentaren på side 166. Der står det følgende. At uavhengighet er sterkere enn ukorrelert. Kommentarer. Uavhengighet sterkere enn ukorrelert. Det er kommentar 1. Og i forhold til dette her, hvis vi skal oversette den setningen her og bruke dette her, hva vil dere skrive da der borte? Hva skal stå her? Norgesmester eller verdensmester? Hva skal stå her, og hva skal stå her? La oss starte her nå. Skal stå norgesmester eller verdensmester her? Verdensmester. Og det å være verdensmester, det er et sterkere, hva skal jeg si, kriterium enn bare det å være norgesmester. Så hvis du er norgesmester, så er du automatisk verdensmester. Nei, er automatisk norgesmester, men ikke omvendt. Det kan være, men ikke alltid. Med andre ord, hvis de er uavhengige, så er de også ukorrelert. Slik at det ene, da er du automatisk det andre, men ikke andre vei. B, ikke alltid andre veien. Tre. Det her er det sterke kravet. Hvis vi går tilbake igjen til den setningen her, så er det her det sterke kravet, og så skriver vi bare verdensmester ovenfor her, er det sterke kravet. Slik at hvis du har det sterke kravet, da er det automatisk kovariansen lik null. Man sier at dette er det sterke kravet, så gjelder dette her, og dette her nå, det gjelder begge veier. Med andre ord, skal vi se om vi greier å skvise inn her. Altså, dersom rho x y er lik 0, eller kovariansen er lik 0, og dette er en sånn ekvivalenspil som det heter, det betyr at det gjelder begge veier. Det her er en implikasjonspil som bare gjelder ene veien. Så pila sier noe om den gjelder den ene eller den andre veien, eller begge deler.
Men dersom kovariansen er lik null, så er e av x gange y lik e av x gange e av y. Og det som er poenget her, er at det gjelder begge veier. Det var en liten digresjon og en liten kommentar som egentlig ligger innebakt her i den setningen. Det er en liten konsekvens som ligger innebakt der, vil jeg kanskje si. For det her hvis vi vet det ene, altså hvis de er altså korrelasjonen ligger null, så gjelder dette. Eller sagt på en annen måte, dersom vi får oppgitt dette der i en eller annen sammenheng av en eller annen grunn, så kan vi si at ok, da er vi i hvert fall Norges mester. Kanskje vi er verdensmester, men det vet vi ikke. Det behøver vi ikke være. Men det vi vet med sikkerhet, dersom det der er oppgitt, så vet vi at vi er Norges mester i hvert fall. Men vi kan ikke si noe mer enn det. Det der betyr ikke at vi er verdensmester. Men det derimot betyr, det at vi er Norges mester, det vet vi. Altså det svake kriteriet vet vi. Dette ble fryktelig mye teori og veldig mye oppsummering av de teoretiske definisjonene og læresetninger. Så nå vil jeg bare ta et lite eksempel avslutningsvis, som viser hvordan vi kan, hva det her betyr i praksis. Og da vil jeg se på eksempelet på, vi kan gå på side 167. Så kan jeg oppsummere litt eksempelet der, som egentlig startet litt tidligere, tror jeg. Jeg tror det var eksempel 3 som fortsatte. Vi kan gå, faktisk slå opp på side. Ja, det er faktisk det på side 156. Vi skal slå opp på 156. Skal vi slå opp det en gang til. Og skal vi bare oppsummere resultatet. Det der er eksempel 3 på side 156. Og hvis vi ser her, så går, har jeg ingen innledende tekst her. Jeg setter ikke noe sammenheng, for du ser det at selv om jeg i øvingene har mye sånn innledende tekst for å sette i en sammenheng og har et konkret firma, så ser du at nå stripper jeg det ned helt til det absolutt mest nødvendige, som i ekstremtilfelle betyr egentlig at jeg trenger bare å definere de stokastiske variablene. Så det eneste jeg trenger her for å skjønne hva det dreier seg om, det er at x-en dreier seg om kursen eller verdien til en aksje. Og y-en er bare antall aksjer som selges eller omsettes. Faktisk så er det egentlig det eneste jeg trenger, og det begynner å snakke om at det er det ene eller andre firmaet. Det er ikke så veldig farlig, for det her kunne jeg anvendt på nesten hvilken som helst tilsvarende situasjon. Så det eneste jeg gjør her, det er å definere de stokastiske variablene og oppgi den erfaringstabellen her nå, som er altså sannsynlighetsfordelingen. Og da skal vi finne ut spørsmålet, for dere er jo økonomer. Dere ønsker å finne ut, er det noe sammenheng mellom pris på aksjene på den ene siden og antall aksjer som omsettes en gitt dag på den andre siden? Er det noen korrelasjon mellom de to stokastiske variablene? Det er frågan som dere som økonomer vil måtte kunne svare på og når dere kommer ut i arbeidslivet. Og la oss se på det. Og da skal jeg faktisk bare skrive opp resultatet og fra det her som vi har gjort før. Og så vil jeg bare hjelpe dere å tolke resultatet utifra det vi har sagt nå. Det første vi gjorde var å regne ut e av x. Og det er bare forventninger av x. Og x er bare prisen på aksja.
Og det var lik 100 kroner. Det regnet vi ut. Så regnet vi ut for forventninger til Y, og fant ut at det var 100 000. Skal det være noen benevning her? Nei. For hva er det her for noe? Hva betyr dette i den virkelige verden? Hva er E av Y? Det er forventet antall aksjer per dag. Dette her. Forventet antall aksjer omsatt per dag, så har vi omsatt 100 000 aksjer i dagen, om dagen på en gitt børs en eller annen sted i verden. Og så bare regner vi ut. Og så bare regner vi ut den her. Og hva er det her betyr? E av x ganger y. Hva betyr det i denne sammenheng? Når x'en er det der, og y'en er det som det er nå. Hva betyr dette her i en økonomisk sammenheng? Det er riktig, det er omsetninga, og det er forventninga av omsetninga. Det er helt rett. Og hvorfor er det her omsetning? Jo, for omsetning er... Skal vi se, kanskje vi har plass her. Omsetning er lik pris gange antall. Og hva er prisen vår her? Jo, det er jo x. Det er jo prisen 70 kroner, 100 kroner eller 130 kroner. Og antallet aksjer som vi selger eller omsetter, da, det er y. Så pris gange antall er omsetning. Så det her er bare forventninger av omsetning per dag. Nikamotemil. Ok, da har vi funnet ut dem. Men da kan vi prøve da. Er produktet, skal vi sjekke. Så la oss sjekke kovariansen og regne ut den. Eller vi kan ta og teste da, om disse her er lik. La oss teste om denne her er lik. Altså, hvis vi tester den her, så er venstre side dette. Venstre side er lik e av x gange y. Og det er 9,8 millioner. Nå skriver vi om igjen det som står der. Og høyre side av ligningen. Det er jo bare produktet her. E av x gange e av y. Forventning av pris gange forventning av omsetning. Og det er 100 kroner gange 100 000. Og det er 10 mil. Det er helt riktig. 10 mil. Er disse her lik? Hva vi kan si om x og y? Er de avhengige eller er de ikke avhengige? Det er rett. Ok, da har vi funnet ut om de er avhengige. La oss regne ut korrelasjonen og se hva den er. Nei, kovariansen mener jeg. Og da bruker vi den setningen her. For når gjelder den? Altid, ja, men da kan vi bruke den når vi vil. Vi gjør ikke noe galt ved å bruke den, bare vi snakker om stokastiske variabler. Så gjør vi i hvert fall ikke noe galt. Og det sier at e av x gange y minus e av x gange e av y, det er lik.
Hva dette der? Det 10 millioner. Og hva var dette her? Nei, beklager. Det var jo 9,8. Det her var 9,8. Og hva var det produktet? 10 millioner. Og 9,8 millioner minus 10 millioner, det minus 200 000. Men problemet er so what? Hva betyr det her? Er 200 000, er det mye en sammenheng her, eller er det lite? Vi har no idea. Derfor, la oss regne ut ja, det som sto her før, korrelasjonskoeffisienten. Skal vi se hvor jeg har plass til det igjen da. Da må jeg, tror jeg må viske ut den her. Så la oss regne ut korrelasjonskoeffisienten, for det da vi kan gi noen tolkning av det her. Og da regner vi ut ro av x og y, og det var per definisjon. Er noen som husker det? For nå har jeg vært risket ut, har ikke det? Hva skal stå oppe her? Kovariansen, ja, av x og y. Og hva skal jeg dele på da? Kvadratrot av variansen til den ene gang kvadratrot av variansen til den andre. Og kvadratrot av variansen, det det samme som. Standardavvik, det det samme som kvadratrot av variansen. Husker vi den? At sigma det samme som kvadratrot av varians. Så deler vi på standardavviket til den ene. Gange standardavviket til den andre. Så setter vi inn det, og nå har vi lov å komme med tall. 200 000. Og så har vi regnet ut standardavviket tidligere i en annen oppgave. Slik at... Så variansen til den her var 600 kvadratrota, og den andre det var 20 000 i andre. For det her, det regnet vi ut bare i en deloppgave tidligere, og vi skal ikke gå gjennom detaljene her nå. Men når vi setter inn det her i kalkisen, for det her kalkisarbeid, når vi setter inn det her i kalkisen, så får vi 0,41, og det sier oss noe. Og da vil jeg skrive ned tolkningen her da, at det her er ikke ekstrem grad av linjær korrelasjon eller samvariasjon.
For denne karen der ro på akkurat samme måte som denne karen der er. Den et mål på samme tingen, nemlig et mål på grad av lineær sammenheng. I hvor stor eller liten grad av lineær sammenheng det mellom x og y, de stokastiske variablene x og y, eller her, observasjonene x og y. Men tolkningen den samme, både her og i kapittel 1. Så her det bare snakk om i hvor stor grad de stokastiske variablene linjært korrelert med hverandre. Og her det i hvor stor grad de observasjonene linjært korrelert med hverandre. Jeg har bare lyst å avslutte en timen her med å være litt av tegning som ser sånn ut. Hvis vi slår opp på side 171 alle sammen, så vi bare har det der visuelle bildet her i hodet før vi tar pause. Det her å prøve å illustrere fysisk hva samvariasjon eller korrelasjon betyr. Så hvis det her lille gutten har en flaske her, skal jeg si, en lille gutten, og hvis de går opp samtidig, eller går ned samtidig, og opp samtidig, da de positivt korrelert. Da trekker de i samme retning. Men hvis for eksempel gutten går ned, mens de går opp, da vi mot hverandre. Da jobber vi mot hverandre. Altså motfase heter det i fysikken, dette her. Og da de altså fortsatt samvariasjon, men negativ sådan. Så det tolkningen av den her, om vi positiv eller negativ samvariasjon. Og hvis du veldig nære pluss eller minus 1, da du ekstremt nære linjært korrelasjon. Men som sagt, det kun et mål på linjær sammenheng. Det trenger ikke bety kaos om det null, for hvis du har for eksempel en sammenheng mellom x og y, som ser sånn ut, y her og x der. Og det her jo et system, men det ligger ikke på rett linje. Slik at det her vil fortsatt være i størrelsesorden 0. For det er ikke noe stor grad av rett linje her. Men det er fortsatt et system, det er ikke bare kaos. Det det ikke. Ok. Da tar vi oss en pause, tror jeg.